President, jeg vil stille følgende spørsmål. Regjeringen legger ikke opp til at det startes noen nye vei- og jernbaneprosjekt i 2023. Det settes heller ikke av penger til forberedende arbeid, og alle veiprosjekter skal vurderes nedskalert fram mot statsbudsjettet 2024. Statsråden har lovet en ny nasjonal transportplan i 2024. Skal ikke regjeringen nå starte opp noen nye prosjekter før denne NTP-en er ferdigbehandlet i Stortinget sommeren 2024? Statsråd Jon-Ivar Nygård, vær så god. Inneværende nasjonal transportplan ble behandlet i Stortinget i juni 2021, og det var i meldingen lagt opp til en økt vekst i de økonomiske rammene til samferdselssektoren. Etter framlegget av inneværende NTP og behandling av den så har det vært en ekstraordinær situasjon med ettervirkningene etter koronapandemi, krig i Europa og stigende priser i markedet. I NTP-en så tror jeg også representanten er godt kjent med at der var det et veldig viktig forbehold om at de samlede rammene måtte tilpasse det samlede økonomiske opplegget og tilstanden i norsk økonomi. Og det er nå klare tegn til en overoppheting i norsk økonomi, og regjeringen legger derfor fram et ansvarlig budsjettforslag. Med den endrede sikkerhetssituasjonen og med norsk økonomi i en høykonjunktur så er det nødvendig å dempe innsatsen på og prioritere strengere innenfor samferdselssektoren. Vi mener derfor det er riktig å fremskynde arbeidet med å legge fram en ny nasjonal transportplan. En ny nasjonal transportplan vil da være oppdatert og tilpasset til det framtidige transportbehovet, samtidig som de økonomiske rammene også er tilpasset et økt behov i andre sektorer. Regjeringens hovedstrategi er å ta vare på eksisterende vei- og jernbaneinfrastruktur. Vi prioriterer også rasjonell framdrift i de prosjektene som allerede er satt i gang. I 2023 så blir det lagt til rette for oppstart av OPS-prosjekt for E10, riksvei 85, Tjeldsund-Gullfjordbotn, Langvassbukt, og 3 store delprosjekt under Nye Veier. Det er også da lagt til rette for at det skal starte opp 2 lufthavnprosjekter, og dette er jo prosjekter som Stortinget tidligere har gitt sin tilslutning til. Men det er sånn at i dagens økonomiske situasjon så fant vi det ikke riktig og ikke rom for å starte helt nye prosjekter i 2023. Det er for tidlig å si hva det vil bety for 2024. For prosjekter som tidligere har blitt gitt forberedende midler med sikte på anleggsstart i nær framtid, så har vi i budsjettproposisjonen opplyst at videre framdrift vil bli vurdert i forbindelse med statsbudsjett for 2024. Helleland. Takk, president. Ja, jeg skjønner og er veldig enig i at en må tilpasse aktiviteten til økonomien. Men det som jeg stiller mer spørsmålstegn rundt, er jo denne regjeringens voldsomme trang til å skulle nedskalere prosjekter. Det er jo ikke sånn at transportbehovet blir noe mindre i årene som kommer. Det er ikke noe sånn at køene blir kortere i utgangspunktet på de store hovedfartsårene våre, og en nasjonal transportplan som skal ha et 10-årsperspektiv bør jo være sånn at den har et utgangspunkt i at den gjennomfører prosjektene, og så får den heller vente et år eller 2 dersom økonomien tilsier det. Nå er det mye som tyder på at kanskje den overopphetingen av økonomien er i ferd med å gå litt over. Og da er spørsmålet, vil regjeringen legge frem en nasjonal transportplan i 2024 som betyr en nedskalering av alle større veiprosjekt? Statsråd Nygård. Det er jo riktig som representanten Helleland sier at denne sektoren er sånn rigget at det går an å bremse, men det går også an å sette fart igjen når det blir andre tider. Det er vi veldig oppmerksomme på. Likevel så er det sånn at det er behov for hele tiden å se hvordan vi skal få mer ut av pengene. Det er jo et hovedmål i NTP-en. Og det å se på nedskaleringer av prosjekter, det mener vi er et riktig oppdrag. Det går rett inn i tankegangen om porteføljestyring, som Høyre har et visst eierskap til. Det handler om at vi skal forsøke å øke nytten i prosjektene og redusere kostnadene. Vi ser jo blant annet også nå på hvordan vi kan se på å innrette veinormalene annerledes. Det betyr jo ikke at ikke vi skal dekke transportbehovet, men det betyr at vi skal se om vi kan utnytte eksisterende vei på en bedre måte, spare mer natur og bidra til at vi reduserer klimagassutslipp. Og det mener jeg er helt riktig politikk, og det er helt riktig politikk også nå å se hvordan vi kan få mer ut av hver krone fremover. Helleland.
Vi har jo vært gjennom ulike svingninger i økonomien før, og når oljeprisen falt i 2014, så opplevde den gang Solberg-regjeringen at det manglet gryteklare prosjekter som kunne settes i gang. Og kroneksemplet var at i jernbanesektoren i 2012 hadde vært satt av 60 millioner kroner til planlegging. Nå vet vi at Ringeriksbanen for eksempel, som vi var inne på i stad, der det brukt nærmere 2 milliarder på planlegging. Så når statsråden har den tvilsomme æren å legge frem det første samferdselsbudsjettet med realnedgang på flere tiår, sikrer han da at det fortsatt planlegges nok, slik at når aktiviteten i økonomien tar seg opp, så kan investeringstakten, som han nettopp sa, igjen tas opp til det nivået Solberg-regjeringen hadde i sine NTP-er? Statsråd Nygård. Det er jo to elementer. Det ene er jo at den NTP-en som ble lagt fram i 2021, den var også basert på at Nasjonal transportplan skulle få om lag halvparten av handlingsrommet i økonomien. Det tror jeg flere nok stusset på det tidspunktet. Og nå er vi i en helt annen situasjon som gjør at vi må snu på dette på nytt og prioritere enda hardere fremover. Men jeg er jo enig med representanten Helleland i at vi må sørge for at vi har prosjekter som er gryteklare. Og la meg si det på en forsiktig måte, det er ikke et problem. Vi har mange prosjekter som er klare for oppstart, så det tror jeg vi skal kunne klare hvis det blir rom for å sette fart på flere større samferdselsprosjekter. Så det er ikke jeg bekymret for. Men det er klart at jeg kan jo like godt spørre tilbake, hva vil Helleland og Høyre gjøre med de prosjektene som vi nå har satt på vent? Det må da være sånn at de også må forholde seg til at vi lever i en situasjon hvor vi må holde tilbake og stramme til på den offentlige pengebruken, slik som verden ser ut nå. Det er så viselig anlagt i spørretimen at spørsmålene går til statsråden og ikke motsatt.